To universiteter med sagnomsust historie og med en helt eksepsjonell posisjon i britisk politikk og samfunnsliv, og som samtidig i dag er utsatt for mange kontroverser og diskusjon omkring sin fremstående rolle. Velkommen til Pod Britannia. Vi skal snakke om Oxford og Cambridge i dag, og jeg heter Øyvind Brattberg. Med meg har jeg Bernt Hagtvedt, professor emeritus ved Universitetet i Oslo og Oslo Nye Høyskole, mangeårig statsviter med en uhyre bred erfaring som også favner om Oxford, og som gir oss et godt grunnlag for dagens tematikk. We shall never surrender. The pride in who we are is not a part of our past. It defines our present and our future. The people of Scotland have spoken. England, Scotland, Wales, Northern Ireland, together, taking us forward, unleashing the potential of the whole country. Order! Bernt, la meg starte med dette. Denne sommeren har vi hatt en statsministerkamp, eller en store oppgjøret om hvem som skal etterfølge Boris Johnson som britenes statsminister. De to kandidatene det står mellom, Rishi Sunak og Liz Truss, er begge utdannet med det som har vært en gyllen kvalifisering til statsministerposten i Storbritannia, nemlig Oxford-utdanning, og for deres del Politics, Philosophy and Economics, en treårig universitetsgrad fra Oxford. De har også gjort mye annet, men akkurat dette har ofte vært en billett inn i den britiske politiske eliten. Hvordan har det seg at Oxford har denne, spesielt Oxford, til viss grad også Cambridge, har denne posisjonen? Ja, det første man kan si er at det er en veldig skjev rekrutteringsvei. Man kan kanskje si at det er for mange som kom fra Oxford og Cambridge, og for få som kom fra andre universiteter, walisiske og skotske universiteter. Nå vet man at det kommer en del derfra. Men i Oxford har man jo egne colleges, Gladstone kom der, Wilson kom der, altså en enorm rekke, Cameron kom derfra, en enorm rekke av statsministre som kom fra disse collegesene. Jeg har også lest sterkt kritiske artikler, særlig i New Statesman, om at noe av misæren i britisk politikk kommer at alle har studert PPE, Philosophy of Politics and Economics. Det er for slappt og for overflatisk og for doktrinært, at det er et av argumentene. Og for overfladisk, det kan ikke jeg mene noe særlig om. Vi bare konstaterer at den veien der er veldig vanlig. Jeg traff han Vernon Bogdanor, og han hadde Cameron som student, og han sa at Cameron var veldig breit. Så det er statsministerveien. Det som er interessant sammenlignet med Norge er jo innslag av akademikere. Det er veldig få akademikere på Stortinget. Nå har jo en høyt utdannet sosialdemokratisk statsminister, men vanligvis er det jo ikke høyt utdannet. I Storbritannia er det innslaget høyt i det sittende parlamentet, så er det rundt 85% med universitetsutdanning ifølge statistikken, og omkring 20% er det som har Oxford eller Cambridge, og aller helst Oxford, og i dette så er det konservative partiet klart det mest fremtredende, og det er vel også gjenkjennelig i det politiske ordskiftet? Ja, det er helt klart. Jeg ble veldig imponert over artikulasjonsevnen i parlamentet. De er jo veldig muntlig sterke. De er det for øvrig i USA også, og da har de jo studert public speaking. Men du har helt rett at de er veldig artikulerte i underhuset. Men jeg vil fastholde at i politikk dreier det seg om dømmekraft. Om den dømmekraften kan du like gjerne få i andre utdannelsesveier. Det gjelder å være intellektuelt åpen og moralsk sensitiv. Alan Johnson for eksempel, han som hadde sin karriere innenfor postvesenet. Han var jo the best prime minister we never had. Han hadde jo en veldig dømmekraft. Personlig styrke. Ok, jeg skjønner jo at i et komplisert samfunn som de vestlige, høyt industrialiserte samfunnet, at det fordrer akademisk kompetanse. Men man må ha litt kritisk distanse til det, synes jeg. Det er andre verdier i politikken også. Det er et kulturelt skille her. Jeg leste at blant de 48 parlamentsmedlemmene som det skotske nasjonalistpartiet har i underhuset, så er det ikke én som har Oxbridge-utdanning. Der er det jevnt over skotske universiteter som rår, og det bidrar nok kanskje også til den forskjellen i politisk kultur, kanskje, og den forskjellen i ulike typer selvbevissthet. Ja, det er en spennende hypotese at fra skotske universiteter, som jo ingenlunde er dårligere enn de engelske, tenk på Edinburgh,
at de fremmer en annen kultur, det kjempespennende, har jeg ikke tenkt på, men det stemmer sikkert det. Mindre klassebevissthet kanskje, mer nasjonalbevissthet. I det hele tatt så jo skotsk politikk nå så interessant, altså, hva som kommer til å skje der. Vi kan få lite om Wales. Der har de også fremragende universiteter. Det Aberystwyth for eksempel, fremragende universitet. Nei, la oss holde oss til tanken her at er det for mange akademikere i brittisk politikk? Kan noe av problemene skyldes at de har denne felles bakgrunnen? Jeg kan ikke mene for sterkt om det, men jeg bare refererer til den kritikken som har kommet mot PPI. Ligger det noe i debattformen også som du gjenkjenner fra egne erfaringer opp gjennom årene i Oxford, altså den debattform som mange nordmenn undrer seg over når man ser bilder fra det brittiske underhuset, denne formen for en slags gentleman's variant av bølleopptreden, som svært konfronterende, svært barsk, til dels også maskulin, og samtidig følger sine egne spilleregler for hva som innenfor det tillatte. Dette kommer fra Oxford Union, studentsamfunnet i Oxford, som har hatt det i alle år. Jeg har vært til stede et par ganger. Det morsomt, og de gode, men den ganske konfronterende. Stilfull, men konfronterende. Vi som var i studentsamfunnet før Emil-tiden gjenkjente noe av det kanskje i Storgata, men det en helt annen kultur i Norge. Jeg må jo si at man kan jo verdsette artikulasjon, vidd, taleevne, men det må jo aldri skjule argumentkraften. Mm. Og noe av den bølleopptreden synes jeg bare uheldig, og i hvert fall for nordmenn minsker jo respekten for parlamentet. Det ville vært utenkelig å ha noe lignende i Stortinget. For uten å være konfronterende, så er det på et vis også ekskluderende, kan man anta, hvis man ikke selv er oppfostret innenfor den eliten som har en viss, det man kan snakke om som entitlement, altså en selvbevissthet knyttet til det å styre. Ligger det også der noe i, hva skal man si, skillene internt mellom britiske universiteter, at det er en liten krets elite universiteter, og at det først og fremst er der man henter de styrende krefter fra, eller typisk har hentet i øvre lag, både i næringsliv og byråkrati og politikken. Glem ikke Eton. Eton er vel så viktig som Oxford og Cambridge. Hvis du går et steg tidligere inn i livet gjennom privatskolen. Altså, i Norge er det ikke noe følelse av forpliktelse eller selvstendig rett til å gå inn i politikken, om du har en grad på et norsk universitet. Helt forskjellig i det hele tatt. Mens i Storbritannia er det sånn at det er en viss entitlement. Tar du PPI og får de rette kontakter, seier i debatter i union, så er det klart at det er politiker du vil bli. Sikkert det samme også i Cambridge. Men hvor sunt er det? Vi kan sammenligne med andre land. Frankrike har man jo Grand École. De fleste kommer jo fra ENA, administrasjonsskolen. Der har jo Macron svekket ENAs innflytelse. Eller de kommer fra de andre skolene. Normans superiør, eller til og med naturvitenskapelige skoler. Jeg synes det er ikke så klokt å ha sånne eliteformasjoner. Johan P. Olsen uttalte en gang at han var glad for at administrasjonsstudiet i Norge, offentlig administrasjon, det var ikke en byråkratiskole. Det var en vitenskapelig skole i Norge. Det en viktig forskjell. Mm. I Tyskland har man ikke skille mellom eliteuniversiteter og andre universiteter, så vidt jeg vet. Sverige, Lund og Uppsala til en viss grad. Aarhus, København, det ikke så skarpt som det i Storbritannia. I USA har man Ivy League, men man har jo tilsvarende konkurrerende og vel så gode universitetssystemer, California, New York. Noe av det fascinerende ved det britiske systemet, og i alle fall når det gjelder disse bachelorgradene, treårige studiene, er at det jo ikke profesjonsfag i noen form, det mer som en sånn allmenn, en litt sånn bredt anlagt allmenndanse, og så et nettverk, og så en inngangsbillett til arbeidslivet. Og det gjelder framfor alt disse fremstående, svært fremstående universitetene, men gi oss et riss av hierarkiet eller lagdelingen britiske universiteter imellom, hvis man anser disse for å være absolutt på toppen, sammen med Imperial College i London og et lite knippe fler. LSI. Hvordan ser det ut utenfor? Fordi det britiske systemet av universiteter er svært.
Ja, for det første så må vi ikke glemme at det 66 millioner britter nå. Det en veldig befolkningsøkning. Nå det 66 millioner. Og det ikke 60 eller 61 millioner engelskmenn? Og Wales er det laveste da. Veldig færrest antall mennesker. Men i Storbritannia har det jo vært opplagt lenge et hierarki. Det jo Oxford og Cambridge. Oxford oppstod da munkene flyktet fra Cambridge på grunn av religiøs intoleranse. 1100-tallet. Så det der det begynner. Men når vi snakker om kvalitet, så jeg ikke så sikker på at Oxford og Cambridge det beste. Se på Manchester, se på ditt eget Liverpool, fremragende steder. Manchester fremragende i naturvitenskap, for eksempel. Og Leeds, og, altså, jeg vet ikke, det ofte historisk forankret og forskjell som kanskje ikke avspeiler kvalitet. Men det ikke til å komme fra at en PPI-grad fra Oxford et godt hjelpemiddel på veien opp til en politisk post. Jeg har også inntrykk av at Oxford for eksempel var sterkt anti-Thatcher. Hun prøvde jo å kutte naturvitenskapelige bevilgninger. Og professorene i Oxford svarte med å nekte henne en æresdoktorgrad. Det jo helt uhørt at en statsminister ikke fikk en æresdoktorgrad. Så, Thatcher var selv kjemiker, var kjemiker, det ikke det, fra Oxford? Ja, men fra et kvinne, altså fra en college, jeg tror det var St. Hilda. Så, ja. Nei, men det vi diskuterer, det fordeler og ulemper ved at rekrutteringsveien til politikken så ensidige? Og jeg vil si det man skal godt være kritisk til det, man skal være åpen for andre mulige utviklingsveier, ikke minst fra praktiske yrker. Labour mer åpen der. Jeg har stor tro på intellektuell dannelse, og ikke minst leseevne og kritisk sans, klart det sier seg selv. Men også praktisk erfaring. Jeg tror det uheldig at vi i Norge har fått så mange broilere. Folk uten arbeidserfaring. Og det betyr blant annet at de har ikke noe sted å gå tilbake. Hele deres liv blir avhengig av suksesspolitikken. Og da biter de seg fast, vet du. Jeg husker min gamle lærer Jens A. Kristoffersen sa, Hallingskole, det rart hva man husker, man bør ha flere fylkesmannsembeter, for da det lettere å bli kvitt politiker, sa Jens. Det var helt riktig, ikke sant? Retrettstillinger, Evin. Ganske sentral og fin innsikt. Ja, husker jeg. Ingen vil vel bestride at det i form av forskningsfronter og de spisse endene av akademisk virksomhet, så disse universitetene i del av en global elite. Det er jo også åpenbart i den finansieringen de får gjennom forskningssamarbeid internasjonalt og slik. Ja. Men her er vi jo oss imellom litt mer opptatt av rekrutteringen og vekselvirkningen mellom universiteter og samfunnet ellers. Hvordan er det med alle de unge briter som i dag forfølger en universitetsutdannelse, men ikke er på noe eliteuniversitet, som en del av den store massen. Når man nylig passert 50% av siste årskull med 19-åringer som nå går inn i en universitetsutdannelse i Storbritannia, det har vokst betydelig gjennom de siste 20 årene. Hvilke muligheter og hvilke fallgruver åpner seg med den ekspansjonen? Ja, det første man kan si jo at The Open University i Milton Keynes har jo vært en rekrutteringsvei i mange fag, for folk som ikke kommer fra akademiske familier. Det var en kjempesuksess. Det var jo Harold Wilsons idé om å skape et sånt åpent universitet. Jeg synes det uheldig at man får slike elitedanser, og Nuffield College, mitt college i Oxford, var jo bevisst instituert med sikte på å bryte ned denne elitedansen. Det skulle være økonomi og økonomisk historie og statsvitenskap. Og det skulle være graduate, men det var jo et veldig radikalt college mot Lord Nuffields ønske for øvrig. Men der tok man, Nuffield var det første å ta en kvinne for eksempel. Så det jo store forskjeller mellom de ulike collegene, også i Oxford. Christchurch aristokratikollege, Balliol de intellektuelle, og New College også de intellektuelle. Det forskjellige variasjoner her. Så selv om man får en PPI, så kan man komme fra forskjellige colleges med forskjellig historie og kultur. Men jeg mener at det vi kan lære av britene, det den allmenne innstillingen, altså du skal lese både filosofi og politikk og økonomi,
Det mangler vi jo her. Nå har man fått honors-programmet på Blindern. Det noe som ligner. Det noe jeg foreslo for 40 år siden. Men nå har det kommet da. Fordi altså, de fleste universitetsfolk sier hvor lavt nivå etter hvert har blitt, at de må, universitetet må jo forsvare seg. Men du kan si det, Jon, at det jo ikke lenger noe særlig kulturell kontakt mellom Norge og Storbritannia. Det selvfølgelig mange nordmenn som går til LSI, men der rene norske klasser etter hvert. Hva poenget da? Og jeg vet at det finnes et Oxford-stipend, hvor jeg har vært med. Det er klart, men britten har jo for lengst gitt opp Norge. Det er slukket British Council, og det er ikke lenger noe institusjonell kontakt. Og engelskmenn er jo sinte på juletreet, som du vet. Ja. Så det er en dimensjon, anglo-norsk dimensjon, som har vært der historisk, men som har fallert litt, tror jeg. Mm. Jeg vet ikke om jeg tar feil der, ja. Nei, det er nok mye ved den internasjonale grenseflaten som er i endring. Mange britiske universiteter er jo i dag også opptatt av rekruttering av asiatiske studenter, som er en veldig sikker kilde til, ja, til finansiering. Ja, ja. Og nå er det jo, blant alle de problemer som Brexit har kastet opp, så er det også problemer knyttet til, til studentutveksling og til europæere som vil ta en full universitetsgrad i Storbritannia, så blir det meget kostbart og med nye barrierer og så videre. Og det er veldig ettertraktet. Absolutt, og det er et tydeligere globalt utsyn her også, og det er i alle fall politisk villet at det skal være sånn, og det er en virkelig brytningstid for i hvilken forstand britiske universiteter skal være internasjonale. Og det er vel betydelig færre nordmenn som er orientert mot, mot den britiske universitetsutdannelse i dag enn det har vært i de siste par generasjonene, kan man si, og lenger tilbake også. Ja. Men det som møter nordmenn og andre som kommer til britiske universiteter er en ganske venstreorientert politisk kultur i dag. Det er tema vi skal være forsiktige med å bore for dypt ned i, fordi det kaster frem en masse av vår tids betente verdispørsmål. Men har du, hvis du skal gi et riss av en forklaring på hvorfor studenter i langt større grad stemmer Labour og befinner seg til venstre politisk, og også har vist seg å være intense kritikere av Brexit, hvor vil du starte? Ja, det første vi kan si er at før så ble det sagt at den anglikanske kirke, at prestet der, det var et Tory Party at Prayer. Men vi ser nå at kirkefolk blir ganske radikale. Når det gjelder studentene, så du har helt rett. Jeg har veldig sjelden møtt virkelig Tory-folk der jeg har studert. Du møter en left-liberal grunninnstilling. De fleste stemmer Labour, tenker jeg. Og det kommer delvis av, hvis du studerer samfunnsfag, så får du jo en naturlig kritisk innstilling. Kjernen i samfunnsfagene, særlig statsvitenskap, det er jo å se på makt som noe annet enn det du konkret kan se. Makt er noe som er bak eller styrer, og du vil naturligvis søke hen til maktens kilder når du studerer statsvitenskap og sosiologi. Det er klart du gjør det. Og det gjør at du naturlig blir radikalisert, i alle fall ble jeg det. Det finnes naturligvis høyreorienterte historikere og økonomer, det er klart du gjør det, men min erfaring er at folk i min generasjon blir radikaliserte rett og slett på grunn av marxistisk innflytelse og på grunn av selve samfunnsvitenskapens språk og erkjennelsesform. Du søkte bak maktens kilder hele tiden, finner årsaker bak hele tiden, og du var opptatt av hvordan ting fungerte, ikke hvordan ting fremsto. Det er en veldig viktig distinksjon. For eksempel, jeg husker, Vi trodde ikke på Gud, men vi var opptatt av hvordan troen på Gud fungerte, og det er en sosiologisering av livsfølelsen. Det er veldig karakteristisk for 68-generasjonen, en sosiologisering, en politisering, en internasjonalisering av livsfølelsen. Den hadde vi jo i Storbritannia, blant annet en veldig kritisk holdning til samvelde og britisk historie. Det er jo britiske akademikere som har drevet fram den kritiske historieskrivningen, blant annet i Mau Mau og Kina og i Kenya og India og sånt. Nei, så svaret på det er at ja, det er selvfølgelig en radikal tendens, men hvis du undersøker rent empirisk, så tror jeg at Toryene også står sterkt på britiske universitetet, gjør ikke det da? Forspranget for Labour er betydelig. Der er også en alderskomponent. Ved siste valg så hadde vel
Labour et forsprang på noen av 40 prosentpoeng i den yngste aldersgruppen, altså 18-24 år. Og det faller om både studenter og ikke-studenter. Men innenfor universitetene så er forspranget faktisk vel så stort. Noe av det som er pussig her er også at humanistiske fag og samfunnsvitenskapelige fag, som du her har skissert betydningen av, de er jo veldig under press. Ja, veldig. Den britiske regjeringen fremelsker mer instrumentelle utdanninger, altså det som er anses som nyttig for næringslivet, tekniske fag, også naturvitenskapelige fag i stort. Men like forbannet så trekker studenter mot venstre i en forstand som man har vært vant til å se, kanskje spesielt blant samfunnsvitenskapelige studenter og de som studerer humanistiske fag. Så det må være noe ganske allment kulturelt med universitetsliv som skaper en søken mot enten en variant av sosial rettferdighet eller rettigheter. Det er rimelig å si at de humanistiske og mange samfunnsvitenskapelige fag har en eksistensiell appell som kanskje naturfagene ikke har, på samme måte i alle fall. Studerer antropologi, det går rett inn i din egen selvfølelse selvfølgelig, for ikke å snakke om filosofi og historie. Jeg tror ungdom trekkes til slike fag, fordi de gir en veldig mening, ofte på bekostning av oppfatninger av hva det kan føre til av jobber. Altså i Danmark har det jo vært en tendens at magisterfilosofi har gjort det glimrende i næringslivet. Men det kan jo tenke. Jeg tror man skal være veldig forsiktig med å tilpasse yrkesmulighetene til humanistiske fag. Eller altså man skal ikke si at humanistiske eller samfunnsvitenskapelige fag fører til arbeidsløshet. Eller, jeg vet at det er problemer med sosiologer og antropologer, men det avgjørende her er å ha a trained mind. Og det er vel det som var hovedlinjen i Oxford. Du kunne studere klassiske språk, Evin. Greats. Og få jobb i Finansdepartementet. Og da er vi jo litt... Det er jo tenkning, ikke sant? Ja, da er vi litt tilbake hvis vi løfter blikket litt fra det rent, altså den politiske kampen og politiske verdisettet og så videre, så er det jo en veldig sterk tradisjon i Storbritannia for den begavede amatør eller gifter, hvor en dyktig person kan ha studert nettopp gammelgresk eller filosofi eller idehistorie eller slaviske språk, og deretter rekrutteres til høyere stillinger i næringsliv og forvaltning, hvor man skoleres videre, men er veldig godt utstyrt med kritisk sans og kapasitet til å lese Wolf, og forstå. Leonard Woolf, mannen til Virginia Woolf, han sa, du kan lese det opp til hva som helst. Det gjorde jo han, vet du. Han ble jo en ledende ekspert på internasjonale organisasjoner, foregrep Folkeforbund. Men er dette en utdanningsmodell som er funksjonell for det 21. århundre? Det å ha en form for allmenndannelse og så ta sats inn og bli viktige bidragsytere til samfunnet? Jeg vil i hvert fall si at jeg vil forsvare allmenndannelsen veldig langt, men ikke til forkleinelse for spesialistutdannelse. Men derfor mener jeg at bortfallet av exfil er en katastrofe for et lite land som Norge. Det har jeg vært opptatt av i 50 år. Det er ingen som hører meg. Så nå er exfil bare et regnskapskurs, det er ikke noe mer. Og jeg mener at allmenndannelsen, for det innebærer at du har et sett av begreper, en verktøykasse av begreper som du kan veksle mellom for å forstå. Paratkunnskap, kaller vi det. Jeg har alltid sagt til studenter, det er ikke noe vei utenom. Du må pugge, du må vite. Nå. Først da kan du si, er det likhet mellom Matteo Salvinis høyre reaksjonære regjering i Italia og Mussolini, eller hva er relasjonen mellom de og Marine Le Pen? Du må kunne tenke og bruke begreper og få masse assosiasjoner fra en bred lesning. Gjør du ikke det, så er det som et barkebåt på opprørt hav. Du kan bli fanget med, og det er jo lett å rekruttere dem også. Noen vil si at dette er en fordekt elitisme, at det som du her bejubler, det er noe som en liten krets kan forfølge, og deretter hegne om sine verv høyt opp i samfunnet. Og hver gang noen nevner elitisme, så trekker jeg min pistol. For det er en undervurdering av sånn kalt vanlig student, hvis ikke den vanlige student også bringes inn i slike tenketanker. Alt for mye av norsk universitet er gjenopplesning av sjekke om du har lest pensum. Hele norsk universitetssystem bør orienteres mot interessante spørsmål. Da er min avsluttende utfordring til deg, hvis en ung brite skal forfølge en slik idé, ikke via Oxford eller Cambridge, men
men via Manchester, Leeds, University of Strathclyde, kanskje i Glasgow. Ja, det er noe så, men hvis allmenndannelsen da er det man søker mot gjennom utdanningen, om man så ender som saksbehandler i britisk trygdevesen, eller er sosionom i Salford, Manchester, hvordan kommer denne typen utdanning til sin rett? Har den livets rett? Du må aldri glemme at utdanning ikke bare har til hensikt å skaffe jobb, men også berike våre liv. Og hvis du har lest litteratur og filosofi, særlig kunsthistorie, så er det kilder til berikelse av eget liv, uansett om det blir saksbehandler i Salford. We shall never surrender. The pride in who we are is not a part of our past. It defines our present and our future. The people of Scotland have spoken. England, Scotland, Wales, Northern Ireland, together, taking us forward, unleashing the potential of the whole country. Order!